Yo, folkens! Reporting live from my bed once again. Altså, det mange videoer som jeg har kommet med sånne der scene-introer på. Dette enda et eksempel. I dag så skal jeg vise dere Fortnite-runde, som jeg veldig godt fornøyd med. Spilte den inn på fredag, jeg rimelig sikker på. Lørdag var det. Jeg spilte solo, og runda gikk såpass at det ble min beste runde noensinne. Så håper du liker den. Jeg vil også bare kjempe beklage for denne uka her som har gått. Det har vært lite uploads. Men det var litt vanskelig å få til både videooppplastninger samtidig som at jeg spilte inn den serien med Coke TV på Havfjell. Så neste uke blir normalt igjen, da er jeg hjemme hele uka. Satser på å få ut enda flere videoer, så beklager. Det er det jeg kan si. Men nytt en runde her. Husk å smelt til like-knappen om du ønsker å se enda mer av Fortnite. Jeg har sett at Fortnite har gjort det dritbra på kanalen i det siste, så... Men ja, jeg skal ikke skrive noe mer. Vi ses i fortidsmessig perspektiv, i form av at jeg spilte den her tidligere på fredag. Så ja, kos dere. Håper dere liker det. Og husk å fortelle meg i kommentarfeltet hva din beste rekord er i løpet av en hel runde. Hva er min motro? Kanskje jeg kan få hele plassen for meg selv. Det har vært helt vann i godhuset mitt. Men jeg tror de har spredt kistene ganske bra nå, så jeg vet ikke om det er sannsynlig at det er tre kister her. Så begge to lander der borte. Hvorfor lander de oppi hverandre? Åh, ja! Det var det jeg ville. Gå ned i kjelleren først, da. Får ut og bygge. Dette rett igjennom jeg hører det. Chill. Kista pleide å stå der før. Granaten driter jeg i, og så satser vi på å få den. Det er greit å lande litt andre steder enn bare Tilted Towers, sier jeg. Wow! Nå må vi løpe. Åh, double barrel. Pump shotgun is the best! Skal vi se. Vi tar og gjør sånn. Sånn. Så tror jeg ikke vi trenger bandasjer i første gang, så vi gjør sånn. Gi meg skar. Skar! Den er ikke dum! Da blir det ikke double pump. Nå har de mål her! Ah! Jeg visste at det var fotballbanen på andre siden. Åh, nice. Oi, skal vi se. Nice! Nå skal vi vinne. Neida, det er ambisiøst å gå på seieren, men vi er ambisiøse, er vi ikke det? Dere som vil ha FIFA, nå får dere begge deler! FIFA og Fortnite! Yahoo! Bang! Åh, Cristiano! Cristiano! Wow, jeg bomma. Stang! He! Yay! What? Jeg er redd for de som kommer bak meg. Ok. Oh, der kommer han! Ja, skal ikke du løpe? Åh, var det en annen? Nei, det var han. Det var Survivor. Åh, han har ikke sjans. Jeg føler meg som en ondskapsfullt menneske. Nå er jeg mest sannsynlig der. Men sånn går livet når du ikke følger med. Skal vi ta noe loot, tror du? Skal vi ta blå shotgun den? Jeg synes den er så inkonsistent. Ja, men den går fortere. Vi tar det. Pumpa bedre. Ja, jeg vet, men det er sånn... Den er blå, det hadde klikket. Det er sånn her... Det gikk for mye blå shotgun. Og da er jeg sånn, ok, greit da. Da får jeg ta den da. Altså, dere som maser om jeg kan svare. Hvis dere skriver noe fornuftig, så kan jeg svare. Men det er sånn, kan du please svare meg? Jeg ser han da forresten. Jeg tror han føler at han har relativt god kontroll. Sånn... Oi, ingen kommer opp her. Åh, det var en kjempedårlig skyting av meg. Unnskyld, omforladels. Men så må det bare bli. Vi tar... Var det lilla? Nei, ok, greit. Jeg vet at det er resormen. Jeg har full kontroll over det. Vet du hva? Vi driter i sniperen. Jeg er ikke god med det, så... Nei. Bra aim, pump. Dårlig aim. Ja, det er fortsatt... Oi. Hvis jeg hadde sniper nå. Oi. Ha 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 ha!
Stakkars, han har burst AR, men den liker jeg ikke. Jeg bare prøver meg. Kanskje han har raketter. Oi, klarer han å løpe fra denne? Jeg ser deg, jeg. Prøv da. Oi! Sånn, ja. Sånn, ja. Nice building, bro. Og med bro så mener jeg meg. Oi, jo det gjør. Piss off! Var det han, eller var det en annen? Han hadde noen bandasjer, en silenced pistol, og så har han den sniperen der. Og den sniperen der er rimelig bra. Så jeg er sånn, jeg har fullt skjold, jeg driter i det. Og så går vi inn i ringen. Chill! Hvor lenge skal vi... Oi, jøsse navn. Jeg la han der gå litt i forveien, så ser jeg hva som skjer. Er du syk i hudet ditt? Hva er det du driver med? Hva i alle dager skjedde? Helt ærlig. Så dere det? Han sto og jokka på meg. Og så er det personen foran her. Åh, snipe. Yahoo! Sier jeg at jeg er dårlig med sniper. Hva er det jeg driver med? Healer et sted nå. Bushcamp. Man må bushcampe litt, hvis ikke så blir det ikke seier. Oi, der døde en. Yeah, buddy! Ikke dumt, ikke dumt. 6 kills. Ærlig dullis, takk i bros. And girls. Nå må jeg bushcampe litt, ass. Ta det litt med ro. Nå må du vinne. Jeg prøver å vinne, da. What? Hva skjedde nå? Nei! Det der er så dårlig, man. Herregud. Deilig. Har skjøyt på noen der nede, ok. Hva skjedde med deg der, Randulle? Ja, ja, ja. Choke. Noen melder choke. Jeg merker at jeg begynner å bli stresset. Shit! Det er nærme det! Herre Jesus Kristus, det der var nesten choke. Jeg skjøyt steinen foran og mistet alt skjold. Wow. Wow. Tro meg, jeg har det kovra. Jeg har full kontroll. Nice. Og der er det en dude. Ok, han lander der. Hvor er han siste da? Er han oppi der? Oi, han prøvde å skyte med han! Hoppe! Jeg tror ikke han ser meg. Ok, vent! Gikk da. Er du redd nå? Hæ? Aaaaaah! Ja! Woo! Who's the boss? Who's the boss? Jeg er den boss! Ja! Den er syk! Den er så syk! Den er så sinnssyk! Altså, det der er imponerende, folkens! Hvem er sjefen over de 7 hav? Det er meg! Wow! 10 kills! Det er bra, altså! Se, det klikker da! Chatten, yo! Let's get it! Hvis ikke det har vært en like, folkens, så aner jeg ikke om det har vært en like. Oi! Bra!